Vet du hvilken dag det til lørdag? Det 9. august 2014, og da det Tove Janssons 100-årsjubileum. Så i den anledningen så vil jeg komme en 3 ganger hurra for Tove Jansson. Jeg har tenkt å lese Det usynlige barnet nå på lørdag, for den har jeg ikke lest før. Og så vil jeg anbefale for alle som ikke vet så mye om Mumieuniverset, eller kanskje de voksne vil lese noe på egen hånd, Mumietegneserien. Helt fantastisk, kjempemorsom og egner seg absolutt ikke for de minste. Her det for voksne, folkens. Les de. De kjempemorsomme. Og hvis du ikke vil ha noe med Mumieuniverset å gjøre, så anbefaler jeg Alice i Eventyrland, nydelig illustrert av godeste Tove Jansson. Så hipp hipp for Tove Jansson nå på lørdag.